I dag dagen da vi finner et stort beslag. Man må jo være litt evig optimist når man jobber med det her. Der ligger pakkene. Hvor jævlig er det? Finansmer, og så har du noen bildeler. Du har liksom hele spektret. Hva som skjer her og nå, det det jeg som skal fortelle deg. Hva ryker han bare her da? Hva ryker egentlig bygget her? Jeg renner inn. Merker jo at det tørke et eller annet sted i landet nå. Ja, vi har sett seg mot deg. Nei, nå har vi rekord her i hvert fall. Det her sinnssykt morsomt å holde. Det ikke hver dag vi har sånne beslag. Skanneren lyver aldri.